Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Das war. Ja. Du hast es gesehen, oder? Feuerschutz! Ist gemacht. Rücke vor, um zu helfen. Halt auf die Linie. Anstand hab. Haltet hier die Linie.
haben sie sich nicht versteckt. Sucht alles ab. Diamantbohnen. Ich hab doch nicht geträumt. Stellung halten. Ihr müsst die Position halten. Was war's? Den luken passer ikke inn. Det startet ikke med lange. Lass niemanden am Leben. Waffe bereit. Det her, jeg må ødelegge alt. Bare to steder igjen nå. Thank you.
masse tungt av olje I lastbilene. Jeg må sørge for at ingen lastbiler drar herfra. Der vann.
den være kajen som ble nevnt I planen. Thank you.
Det må være de tønnene. Alla.
Thank you.
aufbringst! Wir sind in der Basis! Jeg har ikke mer ammunisjon. Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
helt tomt. Schritt weiter!